Miljø ikke hindring for økonomisk vekst. Satsing på miljø veien til bedre økonomi i det 21. århundre. Dette skrev Erik Solheim, tidligere leder for FNs miljøprogram, i en kronikk i Dagens Næringsliv i slutten av januar. Og vi har invitert han hit for å utdype dette, og ikke minst for å snakke om bærekraftmålene. Mine damer og herrer, gi Erik Solheim en god applaus på veien inn! Velkommen hit, Erik! Takk, takk! Så koselig! Takk, takk! Sett deg ned! Eller vaglet seg opp på disse stolene her, sånn, da var han på plass. Du, bare for å rydde det av veien med en gang. Det ble et visst oppstyr da du måtte forlate denne sjefstolen i FNs miljøprogram i november, og mye ble skrevet om årsakene, men skal ikke gå i detalj på det nå. Men la oss konkludere med en ting som ganske sikker. Du bidro i alle fall til å gjøre FNs miljøarbeid synligere der ute i verden. Takk for det. Ja, det gjorde du. Det er vi jo enige om. Og så satte du deg i denne sjefstolen relativt kort tid etter at FN vedtok disse 17 bærekraftmålene sine. Du rakk jo da ikke å fullføre arbeidet med det. Men hvordan vil du si at vi ligger an med bærekraftmålene og oppnåelsen av det? Er vi på rett kurs? I det store historiske bildet så ligger vi veldig godt an. Okay. Så jeg skal huske ett tall for verden i dag, så er det tallet 130.000. Det er akkurat så mange mennesker vi bringer ut av fattigdom, ut av ekstrem fattigdom på kloden hver eneste dag. Hvis i Oslos befolkning i løpet av 4 dager, Stor-Oslos befolkning fra Gardermoen til Drammen i løpet av 1 uke, og Frankrikes befolkning i løpet av 1 år. Det er enorm framgang. Da jeg ble født var forventet levealder på kloden 46 år. Nå er den 72 år. Det betyr at det var mer framgang fra jeg ble født til i dag, enn det var fra Adam og Eva til jeg ble født. Og det er ingenting med meg å gjøre. Nei. Men du kan jo ta applausen likevel. Ja, hvis en skal ta applausen, så er det selvfølgelig Kina, for en veldig stor del av den framgangen kommer i Kina. I år går kineserne nå forbi amerikanerne i det vi kaller forventet levealder i god helse. Så det antall år du kan regne med å leve i god helse, går Kina forbi USA. På 1970-tallet var 95% av alle kinesere ekstremt fattige. Så det er godt sånn. Det holder jo bare å se på det kroppsspråket ditt og skjønne at du er grunnleggende optimistisk i ord. Og samtidig så kommer vi jo ikke i mål med ren framsnakking, tenker jeg. Vi hørte Per Espen Stoknes snakke om at vi må ha smartere løsninger nå. Hva er det viktigste du tenker at vi kan og må gjøre nå? Det aller viktigste er at politikere regulerer markedet slik at vi får brukt, la oss si, kapitalismen til å drive utviklingen i riktig retning, og slik at det blir mulig å tjene store, gode penger på miljøriktige løsninger. Glem hele ideen med at det galt å tjene penger på å gjøre verden til et bedre sted. Som galt er at det mulig å tjene så mye penger på narkotika, eller på røyking, eller på ekstreme våpen. Jo mer vi kan gjøre det mulig for folk å tjene penger på solenergi, på vindkraft, på økologisk landbruk, på elektriske biler, jo bedre blir verden. Og politikere må regulere markedet for å få dette å skje, og så må vi utløse de enorme kreftene som ligger i næringsliv og i forskning for at det skal skje. Ja, for du snakker jo om dette næringslivet som kan være en motor for den nødvendige omstillingen, og vi skal jo innom det i dag, men kommer til å fordype oss i litt forskjellige bærekraftmål. Men når det gjelder næringslivets rolle, jeg vet at det sitter ganske mange som jobber i næringslivet. På hvilken måte tenker du at de kan være en motor når politikerne da forhåpentligvis har greid å legge forholdene greit til rette? La oss starte med det store bildet, og det er for første gang i menneskehetens historie er en ny utviklingsmodell mulig. Den gamle utviklingsmodellen som kom fra den industrielle revolusjonen i Storbritannia, gikk til USA, til Tyskland, Frankrike, Norge, senere til Japan, til Kina, det var at først blir du rik, først utløser du kreften i kapitalismen i markedet og får økonomisk framgang, og så starter du å ta tak i miljøproblemene når du har fått en bred middelklasse. Det funker ikke lenger. Nei. Og det er ikke nødvendig lenger heller, for nå er solenergi konkurransedyktig med kull, og vindkraft konkurransedyktig med kull, alle steder på kloden, ikke som mer miljøvennlig, det visste vi jo alltid at det var, men det er billigere. Tyskland var siste uke 60% vindkraft i relativt kald vår,
Kineserne utvikler solenergi i et tempo som vi aldri trodde var mulig, og hvor du enn Afrika, Amerika, Europa, Asia, så nå solenergi billigere enn kull. Du kan velge det av økonomiske grunner. Det gjør en ny utviklingsmodell mulig. Men så må også næringslivet se alle mulighetene i dette. Politikerne må drive oss gjennom visjoner i den riktige retningen. Men min oppfatning veldig enkelt at de 10 fremste næringslivslederne i Norge i dag vesentlig mer miljøvennlig enn 10 medlemmer av regjeringen eller Stortinget. Ok. Vil du kanskje begrunne det litt? Altså, disse synes jo det veldig hyggelig. Men begrunn det. Ja, når du snakker med dem, altså, næringsliv jo avhengig av markeder og investorer selvsagt. Akkurat som politikere også avhengig av å få med seg folk, for hvis de ikke blir gjenvalgt, så kan det ikke over tid virke. Så næringslivsledere kan ikke gjøre alt. Men jeg tror jeg kjenner i alle fall, har møtt en god del, alle de fremste næringslivslederne i Norge. Mm. Alle de har forstått betydningen av miljø og bærekraft mye bedre. De villige til å gå i den retningen, mens det og det har ikke noe med nåværende regjering å gjøre, så det ikke liksom et angrep på Erna, men forståelsen av at dette vår tids viktigste oppgave veldig, veldig lav i regjeringen og Stortinget. Men skal la den ligge bittelitt akkurat nå. Fordi at jeg litt interessert i sånn som jo gjerne du snakket om Kina, at de har vært en stor katalysator. Du nevnte Tyskland som nå har mye mer fornybar kraft i sin energimiks. Men Norge da? Vi jo litt sånn opptatt av hva slags posisjon vi kan ta når det gjelder å oppfylle disse bærekraftmålene. Vi har jo for eksempel signalisert, Erna har jo stått veldig i bresjen for det, at vi skal ta en lederrolle på hav, for eksempel. Hvor ser du for deg at for eksempel den gjengen her skal ta oss videre? Det veldig, veldig bra at Erna har tatt det lederskapet på hav, for det ligger jo i ryggmargen på nordmenn. De to områdene vi har hatt lederskap til nå, elektriske biler, ingen spesielle naturlige forutsetninger i Norge, men vi har gjort det ved god politikk. Regnskog, nei, vi har virkelig ikke noen naturlige forutsetninger for regnskog, men vi gjorde det igjen av politiske grunner. Men hav har vi jo i ryggmargen, nær alle de viktigste næringene i Norge, enten det offshore, olje, eller det havbruk, eller det fiskeri, eller det shipping, har en havtilknytning. Og her har vi enorme muligheter til å drive teknologien og virksomheten i en mer miljøvennlig retning. Det handler om teknologien, men det handler også selvfølgelig om praksis, om hvordan regjeringen er visionær og regulerer. Men hvis du spør hva det aller viktigste Norge kan gjøre, det å bruke pengene bedre. Okay. Vi er onkel Skrue. Vi har en pengebinge som helt enorm. Den heter oljefondet. Jeg vet ikke hvem av dere som har PIN-koden der, men hvis du sjekker den denne morgen, så vil du se at det står 9000 milliarder kroner på oljefondet. Har vi bikket 9000 i dag, ja? Ja, vi er akkurat opp under, men det er lov å runde av for kjempe. 8800, så har jeg siste jeg sjekket, ja. Hvis vi tok 1% av det, 1%, og investerte det i å gjøre kloden bedre gjennom fornybar energi og på andre måter, så vil det være 90 milliarder kroner til disse investeringene. Det vi gjør å si at vi skal ikke være det verste, vi skal ikke være tobakk, vi skal ikke være i våpen. Men det positive, bruke dette til å gjøre verden til et bedre sted for kommende generasjoner. Av en eller annen grunn så har vi ikke gjort det. Den dagen Erna eller Jonas går til Stortinget og sier «dette skal vi gjøre», så kommer alle til å si «åh, hvorfor gjorde vi ikke det før?» Tenk på hva risikoen her er. Maksimale risikoen, sannsynligvis kommer vi til og med tjene penger på det, for det sannsynligvis lønnsomt. Men la oss nå si at det ikke var lønnsomt, så den maksimale risikoen vi tar litt mindre avkastning på 1% av 9000 milliarder enn på 99% av 9000 milliarder. Og så kan jeg fortsette. Mange andre ting vi kan gjøre. Staten må begynne å bruke sin innkjøpsmakt, samme gjelder næringslivet, men staten den største innkjøper overalt. Staten den største innkjøper i Norge, Oslo kommune den største innkjøper i Oslo, kan drive markedet i miljømessig retning ved å kjøpe de riktige tingene. Så vi må begynne å bruke bistandsbudsjettet vårt, 35 milliarder kroner i året, til å drive miljøutviklingen i verden i en riktig retning. Og det gjør vi ved å framfor alt gjøre til et risikoavlastningsprogram for næringslivet, for grønne investeringer, framfor å dotte det ut i bittesmå programmer her og der, som har nær null effekt på utviklingen i verden. Ja. Du har mange gode løsningsforslag her, og du snakket en del om næringslivet, politikken, det offentlige. Hva med forskningen oppi alt dette her? Altså, hvor viktig er den? Dette samspillet, næringsliv, stat, forskning, dette trianglet er selvfølgelig helt sentralt. Vi trenger politikere som er visionære, legger rammene.
Vi trenger næringsliv for å bringe dette til skala, bringe dette, gjøre dette stort nok, og vi trenger forskere til å hele tiden være der, til å se de nye løsningene. Og ta siden jeg snakket om solenergi, se på hva som skjer nå, det blir Storbritannia, se på hvordan man kan få solenergien som kommer fra undersiden av panelene, ikke sant? Det er refleksjon, det kan være 10 eller 20% tilslag. Kina ser på hvordan regn som lander på solplatene kan gi en tilleggsgevinst. Man har solpaneler som kan rulles ut til bruk i for eksempel flyktningeleire, hvor du må ta dem inn igjen. Det skjer innovasjon hele tiden, og dette er bare ett eksempel. Og selvfølgelig trenger vi forskning kontinuerlig, bedre, og forskning i samspill med politikk og næringsliv for å drive teknologisk utvikling, men også den samfunnsmessige. Trenger ikke bare eksperimentere med hard teknologi, men også eksperimentere med nye samfunnsmessige løsninger. For eksempel å gå over til en bytteøkonomi, en låneøkonomi, framfor en kjøpeøkonomi på alle områder. Hvorfor i all verden skal vi være ved en eie en bil som står 23 timer i døgnet, som vi bruker i det daglige for noen få kjøreturer, som vi antagelig så bruker i helgen for lengre turer, når vi kan låne og leie biler av hverandre eller av lånefirmaer? IKEA, som er med all respekt et virkelig foregangsfirma i global sammenheng, de ser sin framtid i å låne ut møbler. Folk kan leie møbler, fordi vi er jo... Ok, la oss akseptere at vi mennesker ønsker forandringer. Vi ønsker nye sofaer, nye kjøkken. Vi ønsker å se nye ting, ønsker nye farger, ønsker å ha noe å gi til julepresang. Men hvorfor skal vi kjøpe det og så bare kaste det etter et år eller to, framfor å kunne da låne og leie? Og Jernia her i Oslo, sjefen for Jernia, sier akkurat det samme. Vi må inn i en låne- og leieøkonomi, hvor vi låner og leier ut og gir service til folk på bruken av våre redskaper. Ja. Så her er det enorm mulighet for sosial innovasjon, også ikke bare teknologisk. Uten tvil, og det er jeg veldig glad for å høre. Og du er jo en type som ikke er så glad i dommedagsprofetier og så videre, men vi må, før vi skal runde av her nå, snakke litt grann om det engasjementet som en gruppe av verdens befolkning nå viser. Det er et sinne i mange barn og unge, initiert av svenske Greta Thunberg. Nå på fredag så var det jo verdensomspennende, og blant andre belgiske Anuna de Wever, hun sa at målet vårt er å ta over verden med sinte. Nå må de voksne skjønne at dette er det med som skal overta denne jordkloden. De etterlyser handling, og det er et sinne som driver de. Hva tenker du med din optimistiske drive når du ser disse? Jeg tenker at det supplerer hverandre veldig, veldig godt. Jeg tror det dette sinnet som kommer nedenfra, fra ungdom, det er kjempebra. Det som jeg ikke tror på, hvor miljøbevegelsen har feilet gjennom mange, mange år, det er å løpe rundt med en pekefinger, som i bunn og grunn er relativt vellykte, som regel unge, nesten alltid veldig godt utdannede, som regel tynne folk fra Oslo og større byer, som skal reise rundt i resten av landet og fortelle folk hvordan de skal leve. Det fungerer ikke. Men det sinne som kommer nedenfra, det fungerer, og så kan de stå for det, og så kan jeg stå for optimismen, og så blir dette egentlig en veldig god kombinasjon. Erik Solheim, tiden vår har gått ut. Jeg må si tusen takk for at du var med oss i dag, men på veien ut, du har jo ingen jobb her i dag, så vidt jeg vet, men jeg regner med at denne mannen her, han kommer til å fortsette å være miljøengasjert lenge. Har du noen ny jobb på gang? Jeg har ikke én ny jobb på gang, men jeg har... Mange? Jeg har en god del forskjellige ting som jeg tror kommer til å skje, men jeg skal holde dere oppdatert. Tusen takk skal du ha. Lykke til. Ha det godt, Erik Solheim.